Hei folk, velkommen tilbake til en ny video. Jeg er fortsatt nå på hyttetur på Østlandet. For dem av dere som husker da jeg var der. Og dere ser tilbake på dem også. Jeg vet virkelig ikke når det her kommer til å komme ut i forhold til det. Men jeg kommer i hvert fall til å få meg til å legge ut her på et eller annet tidspunkt. Så det her er en litt uvanlig type video, vil jeg si. Det er mulig at det blir et par sånne videoer. En gang iblant når det skjer litt sånn livsendrende ting i livet mitt, men som dere ser i tittelen så er det her en type livsoppdatering. Jeg vil bare liksom få det står i tittelen mest sannsynlig, men bare få lagt det frem så fort som mulig at det her er da meg som slutta på skolen. Ikke fordi at de er de tingene, men ikke fordi at de er lei og det er motivert og heller har lyst til å gjøre andre ting på med tida mi. Det er ikke noen av de grunnene. Fordi det er viktig for meg å få en utdannelse og sånn shit, og jeg skal fullføre videregående, definitivt. Men jeg går da VG2 nå, på medialinja, på Ålesund videregående. Avdeling Målstadsberga. Og etter sommeren så skulle jeg da begynt tredje året mitt da. Noe som jeg ikke kommer til å gjøre. Det er vel rett og slett fordi jeg kan liksom ikke. Det er vanskelig å sette ord på en måte som gjør at folk faktisk skjønner drama eller alvoret i situasjonen. Og det er sikkert en type situasjon som er lett å undervurdere også. Men uten å si for masse om det, så skal jeg bare si at det var en jente og det var en gutt i klassen min som jeg brydde meg veldig, veldig masse om. For å si det sånn, så brydde ikke de seg veldig masse om meg. In fact så er det de to folka som har svaret meg mest i livet mitt. Og det er liksom det som er det verste da, egentlig, med sånne type ting. Det er liksom ikke dine erkefiender og folk du aldri har likt særlig godt, folk du alltid har mislikt, som ender opp med å såre det meste i løpet av livet ditt. De folka som sårer det meste i løpet av livet ditt er folk du faktisk bryr deg genuint masse om. Og det bare suger virkelig når folk du bryr deg såpass masse om klarer å svare det på en så sterk måte da. Og de bryr seg ikke engang liksom. Det virker liksom som at de tenker at det de har gjort og fortsatt gjør er de mest normale tingene i hele verden, og at det er ingenting galt med det, og de gir basically null faen da. Det som har snudd livet mitt opp ned de siste månedene, det som gjør at jeg kjemper mot mine demoner hver eneste jævla dag helt til det har skjedd, i månedsvis i strekk, det som her med våken om natta, til det punktet der jeg får sånn 1 til 2 timer med søvn, det er å mareritt om hver eneste natt liksom, ut fra det de gjorde. For ikke en jævla ting å si for dem, virker det sånn. Jeg er sikker på at alle sammen er jævlig forvirret over hva jeg snakker om nå, men jeg gir litt hint her og der. Jeg kommer sikkert til å gi litt flere hint her og der, og dere kan bare prøve å sette sammen puslespillbrikkene selv. Men slapp av. Alt kommer til å bli avslørt på et eller annet tidspunkt. Snart. Bare så det er sagt. Så ja, de siste få månedene jeg har hatt nå på skolen, jeg vet ikke helt hvor tid faen det ble lagt ut. Altså målet mitt har bare vært at uansett hvor jævlig det er, så skal jeg fullføre VG2. Jeg har til og med fått ganske gode karakterer i år, og det er liksom ikke noe som jeg har lyst til å bare kaste bort og begynne på nytt på heller. Så jeg vil definitivt fullføre året, men det har vært ganske jævla utfordrende, for å si det mildt. Det er liksom hver eneste utfordring jeg føler at jeg takler, så kommer den i den rett opp i pjesen mitt, og for å si det sånn, de siste få månedene jeg gikk på skolen, og vært den verste i livet mitt. Det er som sagt de to folka som har svaret meg mest i livet mitt. Har fått meg til å føle meg mest jævlig i livet mitt. Ok, før jeg fortsetter, jeg vil bare si at Ålesund videregående, plassen jeg gikk, fin plass. Jeg likte linja, jeg likte læreren, jeg likte avdelingslederen spesielt. Og selve skolen har ikke noe å gjøre med den avgjørelsen her, at de bare slutta på den måten her. Det er rett og slett bare in fact så har de faktisk gjort noe de kan for å hjelpe. Jeg vet ikke helt hvor tid det kommer til å bli lagt ut nå, som sagt, men den siste få månedene jeg gikk på VG2,
Jeg er fortsatt ikke ferdig mens jeg tar opp der. Fikk jeg et opplegg. Jeg vet ikke helt hvor masse jeg skal snakke om det, men det er i hvert fall dokumentert med legeerklæring og alt sånt, så det er gildig da. Men basically at jeg fikk lov å jobbe masse hjemmefra de siste få månedene, som gjør det betraktelig lettere for meg å fullføre. Ikke at jeg har fullført ennå, men det ser da ut som at det skal gå fint. Så da trenger jeg å se de 2 folka så masse. Og det går med heller ikke tro at det er sånn jævla typisk dramatisk YouTube-video som jeg deler med verden når jeg virkelig ikke trenger å gjøre det, om hvor jævlig jeg har det og sånn, og overdramatiserer skikkelig fordi de vil ha sympati eller noe sånt. Det er rett og slett bare en livsoppdatering. Og jeg kommer tilbake til hvorfor jeg oppdaterer akkurat på den måten her mot slutten av videoen. Men fuck, jeg har ikke skrevet ned noe eller forberedt meg noe særlig. Jeg har bare tenkt litt i hodet mitt på hva jeg ville si, og jeg visste at den videoen her måtte komme på et punkt, og jeg er sånn jævlig random at jeg gjør det når jeg er her. Men jeg tenkte der var en like bra plass som noen å bare få det gjort. Basically YouTube for meg, helt til jeg startet med det, det har liksom bare alltid vært drivkraften min. Om det så var for 50 eller 90 abonnenter, over 100, 200-300, på kanten til å vippe 400-500 og så videre, uansett hvor masse abonnenter, seertall og kommentarer og feedback jeg har fått på videoer. Om det så bare alltid har vært det har alltid bare vært noen få som har sett på, og det er liksom ikke nummeret med folk, mengden av folk som var hovedmotivet på en måte da, men da bare om jeg klarte å lage noe underholdende, om det så bare var for en person liksom, så har det liksom alltid vært min drivkraft, og uansett hva jeg har opplevd siden jeg startet med det, så har jeg alltid kommet gjennom det, og YouTube har vært en veldig stor del av det. Og jeg elsker å holde på med YouTube. Jeg er veldig passionert om å fortelle historier, om det så har vært sånn som det var den første året på kanalen min, bare om å fortelle meg av historier om meg og mitt liv liksom, gjennom teite gamingvideoer eller vlogs eller whatever, eller sånn som jeg har begynt på i nyere tid, faktiske serier med karakterer og sånt, med genuine historier, story arc og sånt som blir fortalt. Så liksom alltid bare likt å fortelle historier og underholde folk da, på et eller annet vis. Og om det har hjulpet meg, hvor man får hjulpet noen deale med et eller annet, eller bare lyst opp dagen til noen, om det så bare er litt liksom, så har det liksom alltid føltes svært det ut for meg. Fordi at andre folk som jeg har sett på og så videre har hatt den effekten på meg, og jeg er litt takknemlig om jeg klarer å ha den effekten på noen i det hele tatt. Så jeg håper det. Anyways, det suger skikkelig at jeg har kommet til det punktet her. Jeg skal fullføre VG2, jeg skal fullføre VG3, men etter sommeren nå så kommer jeg til å ta et år pause med skole, som er litt relevant for dere også, som også er noen grunner til at jeg lager denne videoen her. Men tingen er at det året, uansett hvor jævlig omstendighetene er som har ført meg til det liksom, så vil jeg på en måte prøve å gjøre noe godt ut av det da, med den ene tingen som jeg faktisk liker å gjøre i livet mitt. Eller altså, det er vel feil, jeg liker jo selvfølgelig masse andre ting med livet mitt, men selv om ting er jævlig vanskelig, det har vært jævlig vanskelig, det er fortsatt jævlig vanskelig, hver eneste dag. Det går ikke en dag uten at jeg ikke tenker på det, selv om det blir gradvis lettere og lettere mens tiden går, i hvert fall om jeg ikke trenger å se dem noe særlig. Det er akkurat som at jeg blir vippet 10 steg tilbake hver gang de må på skolen for noe viktig og ser dem, men i hvert fall. Forresten, husker dere da jeg forsvant sporløst fra YouTube i sånn 1,5 måned, uten noen videoer, ingen streams, ingen oppdateringer på Discord nesten, eller noe sånt. Noen som spurte meg hvorfor og sånt da, så sa jeg jo at jeg slet med en del ting og sånt, og bla bla bla. Det her er hvorfor. Og jeg har litt fortsatt masse med ting, i større eller mindre grad, og jeg kjenner sikkert å gjøre det en stund. Men jeg fikk i hvert fall endelig kommet til det punktet der jeg faktisk klarer å produsere ting igjen da. Og jeg har faktisk prøvd veldig hardt den siste tiden nå, uansett omstendighetene, å laste opp oftere og legge mer effort inn i både videoer og thumbnails og alt mulig for å lage bra content. Og det er veldig givende for meg da, det er ikke sant at jeg tjener penger på det, det er ikke sant at jeg noen gang har egentlig vurdert å seriøst leve av det her, jeg tror ikke det er mulig en gang, i hvert fall ikke i Norge på det punktet her, og det er liksom aldri en karrierevei sånn sett jeg har sett for meg da, men det er alltid noe jeg har lyst til å gjøre uansett hvor jeg vil leve på en måte, så jeg kjenner nok ikke til å stoppe med det her på fuckings årevis i hvert fall. Jeg tenkte det er mulig at jeg får meg en jobb eventually, det høres kanskje ut som at jeg er en sånn jævlig lat privileged white kid her, men mamma er ok med det i hvert fall, at jeg bor her med det ene året, jeg skal ha friår.
Og jeg kommer ikke til å bli forced inn i noen jobb som jeg ikke vil ha noe sånt heller. Det kan være at jeg velger en jobb eventually bare for å tjene litt ekstra penger, men jeg har en måte å tjene penger på uansett da, utenom faktisk jobb. Det blir jo som om at jeg skal leve av YouTube da, for at jeg jobber med det i et år nå. Ikke at jeg kommer til å faktisk tjene penger og leve av det sånn, men det blir liksom samme tingen da for dere liksom, at jeg kommer til å laste opp jævlig mange ganger i uka, jeg kommer til å streame kanskje daglig nesten, kommer litt an på da om jeg har ting å gjøre sånn, men jeg skal i hvert fall vlogge jævlig masse. Flere serier, jeg har skrevet den neste store serien, det er en serie som står meg veldig nærme hjertet mitt, som utifra ting jeg har fortalt nå, så kan dere kanskje forestille dere litt tonen den serien kommer til å ha. Kommer ikke til å nevne noe, den bare starter når den starter, så dere får vel egentlig bare jeg føler at dere kjenner meg så godt på det punktet her, at dere burde klare å merke når jeg er karakter og ikke, men kanskje ikke, jeg vet ikke. Den serien starter når den starter i hvert fall. Den har kjent å vare en stund, og det blir stort. Men ja, basically hele det året, og etter det året, hvor det så, men da kommer jeg til å være tilbake igjen på skolen etter det året da. Så sikkert i mindre grad, men i hvert fall det året her skal jeg bare bestemt meg for at jeg virkelig skal prøve å vokse kanalen min mer enn jeg noen gang har gjort. Og jeg skal være 10 ganger så effektiv, legge inn 10 ganger så masse arbeid, produsere 10 ganger så masse, og så videre, og så videre. Så ja, det er basically det jeg vil fortelle med den videoen her da, etter sommeren, eller fra sommeren av. Det er en bitte liten sjanse, sånn jeg har søkt om 3. året, just in case. Jeg kommer sikkert til å møte opp der, og sjekke hvordan, om det kanskje går bedre og sånn, men jeg tviler altså 99% på at det kommer til å skje, egentlig at jeg kommer til å fortsette der. Så mulig at jeg møter opp første eller andre dagen eller noe sånt, bare for å se, men det kommer ikke egentlig til å skje, at jeg begynner i 3. året med den klassen der jeg må se dem hver eneste jævla dag. Sorry om det høres ut som at jeg overdramatiserer følelsene mine eller noe sånt her, sånn det er genuint vanskelig for meg å snakke om, men så er det jævlig kaldt her, så det kan være at det virker som at jeg overdriver litt, men det er kulden så gjør det litt også. Det bare sug. Det gjør det virkelig. Det er liksom, jeg ville fuckings aldri gjort noe i livet mitt for å såre dem på noen måte, og den sårer meg på den sterkeste måten jeg noen gang har opplevd, og de bryr seg faen ikke engang. Det er mulig at de sier til folk at de bryr seg, at de prøver å overbevise meg om at de bryr meg, eller om at de brydde seg og så videre. Jeg vet da faen hva de tenker, men da ville de stoppe med det de gjør, og har gjort og fortsatt gjør. Så det er bare bullshit og manipulasjon hele veien der, som jeg har innsett. Det er ganske obvious egentlig, så jeg vil helst ikke ha mer flere løgner enn deres for å si det sånn. Det her er meg, som skal gjøre YouTube i et år, og jeg skal ikke bare sitte og synes inn på meg selv i et år, liksom. Jeg skal faktisk gjøre noe med livet mitt og prøve å ha det gøy. Og bare faktisk for en gangs skyld livet mitt gjør akkurat det jeg vil. Jeg er ikke tvingt til å jobbe, ikke tvingt til å gå på skole, ikke tvingt til å møte opp på ting som jeg ikke vil, og så videre. Jeg bare gjør min greie i et helt år i livet mitt, så jeg planlegger å gjøre det her til et minneverdig år da, for å si det sånn. Et friår skulle jeg ta etter videregående uansett, men jeg tenkte hvorfor ikke bare ta det før 3. året da, med tanke på omstendighetene som det har blitt. Jeg hadde masse på hjertet mitt å få ut, og jeg vet ikke om jeg fikk det ut på den mest riktige måten her. Jeg har liksom ikke, jeg vil helst ikke at jeg skal virke som sånn jævla self-pity-video heller. Det er bare det at, med tanke på hvor masse YouTube betyr for meg, og hvor masse det har fått meg gjennom, og hvor masse jeg liker å gjøre der, hvor passionate jeg er om det. Og spesielt sånn over den siste tiden, når kanalen har vokst en god del, og det har blitt mer sånn community-følelse på en måte. Så jeg vil være åpen om livet mitt og fortelle dere hva som skjer, og ikke sensurere det eller noe sånt, og bare være helt ærlig. Det er mulig at folk synes det er typisk sånn cringy eller sært å holde på med YouTube der du bare filmer deg selv om livet ditt og sånn, som om du er en masse viktigere person enn du egentlig er, og jeg skjønner at flere faktisk synes det er teit, jeg er litt enig nesten. Men det her er noe som jeg virkelig er passionate for. Jeg liker det, forhåpentligvis er det seere der ute som liker det jeg gjør, og for dem som videoene mine betyr noe for, om det så er større eller mindre grad, så vil jeg bare være helt ærlig med dere og dele livet mitt på den måten. Og vi har selv valgt å på en måte tre ut i rampelys på den måten som jeg har, så det er jo litt sånn konsekvenser av det som jeg bare må deale med da. Men det er jo meg selv som har valgt å dele mitt personlige liv på den måten her som jeg har gjort, og det kjente til å være mer personlig enn noen gang, for å si det sånn, det året her eller fra noe av. Så bare vite at dere betyr jævlig masse for meg. Jeg skal ikke gjøre det jævlig klisset eller noe sånt, men det er virkelig den største drivkraften jeg har for øyeblikket. Og jeg vet virkelig ikke hvor det ville vært uten YouTube eller kanalen min, community mitt, bare si det sånn. Nå begynner kameraet mitt faen med å dø her snart, så jeg kan ikke sitte og bable så masse lenger om jeg så vil. Jeg vil ikke at jeg skal være en alt for lang video uansett, så det er sånn det neste året blir. Det er dritt med omstendighetene, men la oss gjøre det beste ut av det.
takk for at dere så på. Trykk abonner og bli med i Vinterrammen i dag. Og så snakkes vi, forhåpentligvis ofte som mulig, hele det neste året. Ha det bra.